Jeg har beveget meg ned til det som main event første dag av No Limit Texas Hold'em, og det begynner å dra seg mot slutten av denne dagen. Jeg på de siste hendene. Det noen som har hatt en bedre dag enn andre her så langt. Nå kaster den, så nå kan vi også få en prat. God dag. God dag, ja. Jeg ser at du sitter på en massiv mengde chips her. Vi kan se her borte at det hvor mye det vi egentlig teller? Vi ganske tett på 500. Og du startet med 100? Det stemmer. Hva det som har gjort at du har klart å bygge så godt i dag? Nei, jeg har hatt gode hender og akkurat vært litt bedre enn motstanderne, så det det som har gjort det. Bor du i Haugesund? Det stemmer det, ja. Og hvordan er nivået her kontra hjemme? Nei, nivået i Haugesund er ganske, ganske bra, så, men det det her også, så... Så ja. Det i hvert fall god stemning. Jeg et av mange bord som spilles for øyeblikket. Jeg ser nå at det 118 spillere igjen av de 207 som startet, så snittet det jo fortsatt under 200, og det fullt mulig å komme seg til dag 2 med ganske god shape hvis du sitter med startstek.